alle sammen, jeg har en kunngjøring. Popper her, du skal nok bli populær. Av hvordan du står og går, hvordan style hår. Alle ting som teller for å bli. Danser og steg, skamløs og fryktløs. Bare vær sorgløs, bare dans deg. Kommer du? Fordi alle kommer til å være der. For vi flyr høyt og løser yngre. Tenk hva vi kan få til sammen. Wicked. Hvis det ikke er flere spørsmål, skal jeg dra. Kjøp billett nå.